mot Petterus. Det är runda Petterus. Kommer til å få to i ryggen her nå, tror jeg, fra Langer. Ja, finner den første, finner også nummer to. Det er nydelig fra MT. Gjør det til 3-3, finner også nummer tre. MT er i fyr og flammer her nå. Ja, nå burde den ha roet seg ned, men går for re-grabbing. Ja, får faktisk igjen for det.